Hei, velkommen til en ny video her på kanalen. Jeg heter Mathilde, og i dag så tenkte jeg å komme med en liten oppdatering for dere, fordi de siste seks videoene har egentlig bare vært cosplay-blogger og cosplay-konkurranser og bare cosplay. Så da tenkte jeg å komme litt mer som hva som faktisk har skjedd i mitt liv, fordi det har vært veldig lenge siden jeg faktisk har satt meg ned og laget en video. Til og med så lenge at jeg har fått meg en ny bakgrunn. Wow, mind blown! Ok, så først som jeg kan si er vel det som har vært liksom den største forandringen. Fordi jeg har nemlig fått meg en ny romkamerat. Min kjære bestevenninne Rine har flyttet inn til meg. Noe som er litt weird ettersom at jeg bor sammen med foreldrene mine, og så plutselig så kommer hun og bare bor med meg. Men sånn har det nå blitt, og vel, vi står egentlig på rommet hennes, for vi fant at jeg har ikke noe fint rom, hun har ikke noe fint rom, men vi kan få en fin bakgrunn på å sette alle mine ting inn på rommet hennes. Så ta-da, Rine! Ta godt imot min bestevenninne, som også har en... Nei. At vi er sånn Hannah Montana, eller Miley, Sir, eller Miley Stewart og Lily, ikke sant? For Lily flytter inn til Miley, ikke sant? Til familien hennes, så jeg er Lily, og så er du... Hannah Montana! Ja. The best of both worlds! For dere så er det kanskje den største forandringen, vel, bakgrunnen. Og håret mitt, fordi jeg har klippet håret mitt. Woo! Det har vært så hektisk at jeg har ikke engang fått laget en mars-favoritter, så den kommer mest sannsynlig til å komme sammen med april-favoritter, men det kan hende at april-favoritter kommer midt i mai. Hvor jeg har vært? Jeg var på The Gathering på fredagen, som var veldig moro. Jeg gikk rundt som Caitlyn fra League of Legends. Jeg kommer til å sette inn bildet her, ta-da! Jeg reiste sammen med min kjære cosplay-venninne Melanie fra Ayato Cosplay, så jeg kommer til å linke det i beskrivelsen, fordi hun er kjempesøt. Og veldig, veldig, veldig flink. Jeg deltok ikke i konkurransen den dagen, så det var veldig mange som sa at jeg skulle gjøre det. Men jeg føler rett og slett ikke at Caitlyn er bra nok for det, for jeg brukte 5 dager på henne, og jeg føler ikke at det er konkurransemateriale. Men jeg fikk til og med kjeft av noen som ikke trodde på meg når jeg sa at jeg ikke skulle delta. De bare, faen din bitch, hvorfor er du ikke med? Og jeg bare, wow, calm your tits! Men det er veldig hyggelig å vite at folk har troen på meg. Men ja, det var en veldig merkelig opplevelse. Uka etter TG så var det tid for BanzaiCon, som dere sikkert har sett vloggene til. Hvis ikke, så kommer jeg til å linke det ned i beskrivelsen og legge inn en boks her, så jeg kan gå og se på dem. Det er en ganske lang vlogg som er delt ut på 3 forskjellige videoer, pluss performance-video fra, vel, performanceen min i konkurransen, hvor jeg for så vidt vant best in character, noe som er helt sinnssykt. Som også bringer meg til det faktum at jeg har fått veldig, veldig, veldig mye støtte de siste ukene. Og som har vært helt utrolig, men jeg kommer til å komme tilbake igjen til det. Men BanzaiCon var i hvert fall et convention for meg med veldig, veldig mye følelser. Jeg gråt veldig mye, og jeg var veldig, veldig sliten etterpå. Men det var veldig, veldig moro, og jeg fikk til og med møte en av mine ultimate cosplay idols, nemlig Chica Cosplay, som jeg også kommer til å legge til i beskrivelsen. Hun er super adorable, og hun lager veldig, veldig, veldig bra kostymer, og når jeg fikk møte henne i virkeligheten, så er hun virkelig så nydelig i virkeligheten som hun faktisk virker på internett også. Så det var veldig, veldig moro å se at hun faktisk er seg selv til og med på internettet. 2 uker etter BanzaiCon, så var det premieren på The Avengers Age of Ultron, som jeg hadde gledet meg veldig, veldig, veldig lenge til, som var sykt bra, og jeg bare elsker den filmen så vanvittig mye. Rine! Rine! Ja? Hun har jo musikk på øynene. På en skala fra 1 til 10, hvor bra var filmen? 12! Woo! Det var amazing. Gå og se den. Jeg skal ikke spoile noe. Bortsett fra at den er amazing. Jeg ble invitert som cosplayer på SF Kino i Moss i samarbeid med Nerdportalen, som forresten er ekstremt kule, så det blir sjekket ut. De har nå en 1000 like giveaway, som det er helt sykt prøve på, så den burde du delta på, fordi... Altså, du har en mulighet til å vinne gratis nerdestuff. Hvem sier ikke nei til det? Da tok jeg med Marine, og vi cosplayet som USO Girls fra Captain America. Det var veldig, veldig, veldig moro, og vi fikk lov til å henge sammen med andre cosplayere, og se på kinoen gratis, og vi kom i noen aviser og litt sånn stuff, så det var veldig, veldig moro. Så tusen, tusen takk til SF Kino i Moss og Nerdeportalen for å gi oss denne muligheten. Og det at jeg fikk lov til å ta med meg en pluss, og nå er jeg bare helt awesome. Ikke sant, Rine? Ja! Hun er enig. Så nå i helgen så var det Fredrikstad Sci-Fi Festival, som var helt sinnssykt med tanke på at det er deres første gang de arrangerer denne festivalen. Og det var helt vanvittig bra opplegg lagt opp for oss cosplayere, hvor vi fikk vår egen garderobe
med mulighet til å slappe av og skifte og bare puste ut. Vi ble også tilbudt gratis vann og snacks og sugerør og litt sånn forskjellig stuff, som var utrolig kult, og som jeg gir 3000 tommler opp for, fordi wow! Planen min for Cypherfestivalen var egentlig å ta det helt med ro og bare slappe av, kose meg med venner og i cosplay og bare ha det helt rolig og heie på vennene mine i cosplay-konkurransen. Men natta før konkurransen så får jeg en telefon fra Julia, eller kjent som iMom her på YouTube. Og hun ringte og sa at hun hadde snakket med en av arrangørene fra festivalen som veldig, veldig, veldig gjerne ville at jeg skulle delta i konkurransen. Fordi hun hadde gledet seg så mye til å se meg opptre, og så ble hun veldig skuffet når jeg ikke hadde meldt meg på, fordi jeg hadde lyst på en rolig helg. Så jeg fikk da muligheten til å melde meg på etter fristen til påmeldingen egentlig hadde gått ut, så jeg tok jo da denne muligheten, fordi vel, jeg elsker å opptre, og jeg synes det er veldig moro å stå på scenen. Så klokken 12 på natta før dagen, så satt jeg og speedredigerte video og bilde og lyd til bakgrunnen og lagde en hel performance for meg selv. Så sto jeg opp klokken 7 dagen etter for å forbedre kostymen mitt og bare gjøre litt nye forandringer, som å lage en ny krone ut av vårblad, de beltegreiene ut av vårblad, sy en sånn greie som jeg kan sydde og litt sånn forskjellige greier. Og så endte jeg vel egentlig opp med å vinne beste show, som var veldig, veldig, veldig moro. Så nå har jeg på kort tid vunnet to priser, som jeg setter veldig stor pris på. Jeg vil bare takke alle dommerne og alle som har vært med på å gi støtte, og bare wow! Den siste tiden har vært helt sinnssykt overwhelming, og det er så mange som har tatt kontakt med meg og så liksom sagt at de faktisk har troen på meg, og at de synes jeg er veldig flink og veldig sånt, og det er veldig, veldig, veldig motiverende for meg. Og også på Fredrikstad Cypherfestival så skrev jeg også mine 5 første autografer. What? Så det var jo veldig, veldig moro, men jeg klarte ikke å skrive da, for jeg skal jo. For de kom og bare, ok, autograf. Jeg bare, skjønner du meg? Og så skrev jeg så autograf, så var det liksom, hvordan skriver jeg navnet mitt? Men, så jeg beklager til alle som fikk autografen min, den er skikkelig stygg, men jeg får nok øve på det nå. Så kan jeg vise hva jeg vant nå på Fredrikstad Cypherfestival, fordi de premiene var helt sinnssyke. Prisgiverne var veldig, veldig generøse. Det var Real Replicas, Animalia, Nerdportalen og Outland. Wow, holy Jesus motherfucking Christ. You are amazing. Det første jeg fikk var fra Nerdportalen, og det var et veldig, veldig stort ark med vårblad. Liksom, jeg kan lage meg et vårblad hus. Det andre jeg fikk fra Nerdportalen var en pakke Coolmorph og en pakke Polymorph, som jeg aldri har prøvd før, så det kan bli veldig, veldig spennende, for jeg har hørt veldig mye bra om det, og at det skal være veldig moro å jobbe med, så det gleder jeg meg til å prøve. Så vant jeg 2 premier fra Animalia, som er egentlig veldig syke, men jeg har ikke sett den her ute. Og jeg beklager for alle de dere jeg skuffer der ute nå, men det er så sinnssykt mange sesonger og episoder at jeg har ikke lyst til å starte på den gang, fordi det er en life. Commitment. Så hint hint, det kommer til å komme en giveaway med en er dette Naruto? Er det liksom han duden? Hovedpersonen? Jeg forstår ikke japansk. Er det helt sikkert? Jeg vet ikke. Jeg tror dette er Naruto, men det er veldig stor. Veldig stor figur, den er større enn alle de jeg har. Så det er helt sinnssykt. I tillegg til veldig, veldig mange chibi-figurer. Jeg kan dessverre ikke navne noen av dem, for jeg kan det ikke. Men jeg kommer til å gi en mer detaljert beskrivelse når giveawayen faktisk kommer. Så hvis du er interessert, så kommer den til å komme når jeg når 500 subscribers. Så hvis du har lyst på, så spre videoen til alle som du kjenner, fordi jo fortere jeg når 500, jo fortere kommer jo giveawayen. Den siste ting som jeg fikk i premien var, wait for it, det her er helt sykt. Jeg fikk et gavekort på 1000 kroner på Outland. Det var veldig, veldig moro. Og det første jeg gjorde etter helgen var over, var å gå på Outland og bruke opp hele kortet mitt. Oops, sorry, not sorry. Så det første jeg kjøpte med gavekortet var det nye Edge of Spider-Verse tegneserien, fordi Spider-Gwen er, hun er min bae. Jeg elsker henne, hun er amazing. Edge of Spider-Verse er en tegneserie med 5 forskjellige
tegnehistorier inni om forskjellige Spider-Man-folk. Wow, jeg flink til å forklare. Det i hvert fall veldig, veldig bra, spesielt historien med Spider-Gwen, som for så vidt Gwen Stacy. Jeg føler den sinnssyke hypen fra Age of Ultron fortsatt, så jeg kjøpte meg Thor og Captain America Doublehead-popfigurerne fra Age of Ultron. Liksom til og med designet spesielt fra Age of Ultron, så jeg kjøpte meg de. Jeg er litt redd på at hodene bare skal poppe av. Men de er i hvert fall dritsette og veldig, veldig detaljerte. Og de bobler. Og den aller, aller siste tingen som jeg brukte gavekortet mitt på, som også er den siste tingen jeg vant, var... Da-da-da-da! DC Comics A Visual History Updated Edition! Da-da-da-da! År for år hva som har blitt gitt ut av DC Comics. Med liksom ting, historie om det, og litt sånn visual arts og sånt. Den er helt sinnssykt fin, og jeg gleder meg til å bare... Gå helt amok med den boken i min seng. Det hørtes helt galt ut. Det hørtes veldig galt ut. Men det var ikke sånn jeg mente det. Jeg skal lese den i senga mi. Så igjen, tusen takk til alle prisgiverne som jeg gjentar. Outland, Nerdeportalen, Real Replicas og Animalia. Check them out. Så den siste tiden så har jeg også tatt meg en liten pause fra cosplay. Med, eller ikke cosplaying, men det å lage cosplay. Fordi Glinda var veldig mye, og jeg var veldig sliten, og nå så har jeg bare tenkt å ta meg en pause og fokusere litt på skole og det å ta lappen, fordi ja, jeg har begynt å øvelseskjøre, hvem vil jeg tråd? Hvis dere har følt meg lenge, så har jeg snakket tidligere om at jeg ikke har lyst til å ta lappen, men det er veldig upraktisk å ikke ha lappen, med tanke på at jeg er en cosplayer, og jeg liker å reise på cons, og det er ofte cons som er et ganske langt stykke unna meg, og jeg har veldig lyst til å slippe å ta tog når vi har med veldig store kostymer. Så jeg har veldig lyst til å ha muligheten til å kjøre til for eksempel Nacon eller Torecon. Så i det siste så har jeg tatt meg en liten pause for det å lage cosplay, men jeg klarer ikke å holde meg helt unna. Så nå skal jeg vise de tingene jeg har laget, siden jeg bare har laget litt sånn random shit. Den første tingen jeg har gjort er å tegne på russebuksa til Rine, fordi ja, Rine er russ! Så har jeg tegnet på buksa til Rine, fordi Rines favorittkarakterer fra League of Legends er Annie og Tibbers, og jeg ville tegne Annie og Tibbers. Andre tingene jeg laget er en liten R2D2 som jeg egentlig bare lagde fordi jeg hadde lyst til å jobbe litt med Warbler og bli litt flinkere på det. Og Rine er den største Star Wars-fan jeg kjenner, liksom. Det er nesten litt flaut å bo med henne på grunn av det. Så da lagde jeg en liten R2D2 til henne. Som ble egentlig helt grei. Den er kjempesøt! Den er helt grei. Og den siste tingen jeg har laget på denne måneden, og den siste måneden, wow, det har faktisk ikke vært lenger. Wow, så effektiv jeg er da. Er denne Captain America-hjelmen. Fordi min favoritt Avenger er Captain America, og jeg ble veldig, veldig excited og hypet og glad da Age of Ultron kom, så da følte jeg hypen og lagde den hjelmen her. Den er laget av mosegummi, og trelim, og tonn med gesso, og maling. Så det var en liten oppdatering på hvordan mitt liv har vært de siste månedene, hva jeg har gjort, hva jeg har funnet på, hva jeg har laget, bla bla bla. Og helt til slutt så vil jeg bare takke alle sammen som har gitt meg en helt sinnssyk støtte. Det har vært helt vanvittig de siste ukene. Liksom, jeg er litt sånn overwhelmed. Så jeg vil bare takke alle sammen som har vært her for meg, og jeg kunne virkelig ikke gjort noen ting uten dere, fordi dere er helt sinnssyke, rett og slett. Alle den støtten dere gir meg, både her på YouTube, og når det kommer til cosplaying og alt sånt, det er... Jeg har ikke ord. Tusen, tusen hjertelig takk for at dere følger med på akkurat det jeg gjør, og gi meg tilbakemeldinger, og er her for meg og støtte meg. Jeg er kjempeglad i dere, og ha det bra!